Representantskapet til om hovedstyret har tatt noen initiativ av betydning for å eliminere interessekonflikter fra, altså etter 27. mai? Vi kjenner ikke til nødvendige avtaler og avklaringer for å kunne føre en kontroll som sikrer at interessekonflikter er eliminert. Merket er at på spørsmål fra representantskapet litt uklart hva representantskapet ønsker eller ser for seg at utfallet av denne behandlingen i Stortinget skal være. Eller skal bli. Kunne representantskapets leder ha drodlet litt rundt det? Hva er forventningene til representantskapet om denne sakens videre behandling i Stortinget? Representantskapet er dårlig på å drodne, men vi får en paragraf for interessekonflikter. Er det slik oppfattet at representantskapet mener at eneste måten å eliminere det på er at Tangen da selger seg 100% ut av alle investeringer? Eller har dere diskutert hvorvidt det er mulig med en avtalemessig regulering som går lenger enn det som er gjort av hovedstyret? Representantskapet har i denne Venstre Ellestuen. Ja. Tusen takk. Først takk for en veldig grundig redegjørelse, også tidligere fra representantskapet gjennom hele prosessen. Første spørsmål går på det som er punkt 3 i den innledning om daglig leder av NBIM vil eie 43% av selskapsforvalgte fond registrert i såkalte skatteparadiser. Og også om forventningsdokumentet åpenhet som er fra Stortinget. Og her sånn har jo representantskapet er opptatt av at holdningen til plassering i skatteparadis på norsk side ikke svekkes ved at daglig leder av NBIM selv har midler plassert i såkalte skatteparadiser. Og da lurer jeg på dette med at om du kan si litt mer om at dere er opptatt av at dette ikke svekkes. Vil du si at det svekkes med den eierandelen som man nå har? Eller kan du utdype litt mer om hva representantskapet mener med det akkurat? Da går ordet videre til Kristelig Folkeparti. Takk for alle her, og takk for gode svar så langt. Og dere representantskapet gjør jo en kjempeviktig jobb på vegne av oss på Stortinget som har utpeket dere, og ikke minst for å liksom sørge for den tilliten som NBIM bør ha, både med tanke på internasjonale aktører og norske befolkninger. I den spørsmålsrunden da, etter innleggingen de... Takk skal du ha. Da går ordet videre til Miljøpartiet De Grønne. Takk for det, leder, og takk også fra meg for hvordan dere har håndtert rollen og en ryddig framgang. Så som strukturen er foreslått nå, så vil jo overskuddet fra... En liten praktikalitet, jeg vet ikke om jeg misforstod Bastholm da hun så på meg på slutten av sitt innlegg, om du så på meg for at du var ferdig, om du hadde spørsmål igjen, i så fall så har du det. Så du kan gjerne ta det siste spørsmålet ditt, så skal fairness være fairness. Da er vi gjennom listen. Vi har noen veldig få minutter på oss til å stille noen raske oppklarende spørsmål. Jeg vet ikke om jeg skal slippe til sånn at hele komiteen får stille spørsmål hver, for da kommer vi ikke gjennom. Men hvis det er noen som brenner inne med noen veldig, veldig raske spørsmål, så kom gjerne med de nå. Da tror jeg foreslår at dere stiller de veldig raskt, og så svarer brottkorpet ut samlet, og det man ikke rekker å svare på, kan man også ettersende. Jeg tror jeg bare gjør det sånn, men da kommer jeg til å være litt striks på tiden. Så raskt, vær så god. Vedum først. Takk for det, leder. Jeg vil bare ta tak i plikt til å informere departementet, som er siste punkt, og lovparagrafen er ganske tydelig. Norges Bank skal informere departementet om saker av viktighet. Så vet vi jo alle at det er jo en løpende dialog mellom departement og Norges Bank. Jeg vender meg selv til sist, før vi går over til din avslutning, Brattkorp. Og dette er et praktisk spørsmål, fordi vi har jo sett at etter at dere sendte oss deres brev, så har det nå, etter i går kveld, vært to runder med ny informasjon eller endringer. Er det grunn til å tro fra din side at det også...
ansettelsen av Nicolai Tangen som ny leder av kapitalforvaltningen i Norges Bank, forkortet NBIM. Så vær så god. Tusen takk, komiteleder, og takk for redegjørelsen fra sentralbanksjefen. Jeg sier til deg som til representantskapets leder at det kan hende at jeg avbryter innimellom, og det er ikke for å være uhøflig, men for å sikre at vi får de svarene vi trenger for å gjøre jobben vår. Det første spørsmålet... Er det Høyre sin tur, og da ber jeg Arbeiderpartiets... Hadde Tajik passe på tiden på vegne av meg. Jeg går litt rett inn i kjernen. Noen av spørsmålene er stilt tidlig i dag, men også nå. Kan du utdype hva som menes med alle praktiske formål, og for å presisere spørsmålet Sosialistisk Venstreparti ved Kaski, vær så god. Takk skal du ha. Det ble klart her at dere har opplevd, eller NBIM har opplevd å måtte droppe planlagt kjøp av aksjeposter. Går vi videre. Neste på min liste er da Venstre. Ja, tusen takk. Jeg vil også takke for redegjørelsen. Så kan jeg følge opp akkurat på det siste spørsmålet, for jeg nevnte at det er en helt klar forventning om at Akotrust skal avvikles. Og da er spørsmålet, er den avviklet, og vet vi om den faktisk blir avviklet? For det er noen spørsmålstillinger der, og hvorvidt det kan, og hvem som kan beslutte en sånn avvikling. Store her, vær så god. Takk for Sosialistisk Venstreparti ved Kaski, vær så god. Takk skal du ha. Det ble klart her at dere har opplevd, eller NBIM har opplevd å måtte droppe planlagt kjøp av aksjeposter. For... Videre. Neste på min liste er da Venstre. Tusen takk. Jeg vil også takke for redegjørelsen. Så kan jeg følge opp akkurat på det siste spørsmålet, for jeg nevnte at det er en helt klar forventning om at Akotrust skal avvikles. Og da er spørsmålet, er den avviklet, og vet vi om den faktisk blir avviklet? For det er noen spørsmålstillinger der, og hvorvidt det kan, og hvem som kan beslutte en sånn avvikling. Da var det Kristelig Folkeparti. Storhaug, vær så god. Takk for det, og takk for svaret så langt. Representantskapet spurte dere i sommer om dere i hovedstyret hadde endret mening på om Nicolai Tangens tilsetting var et brott på de etiske prinsippene og de endringene som ble gjort da. Og i svaret dere der, så sier dere at det kan gjøres dispensasjoner fra de prinsippene og, som skal godkjennes av sentralbanksjefen, og de tilfellene da de er helt sånn, og jeg siterer UB. Da går vi videre til Miljøpartiet Grønne, Basson, vær så god. Takk. Begynner med å si at det her er krevende for oss alle, så jeg setter pris på åpne og ærlige svar. På pressekonferansen i april, da tilbake til AKO. Samtidig så har Tangen også... Siste mann ut er da Bjørnar Moxnes fra partiet Rødt. Vær så god, Moxnes. Ja, takk for det. Det første spørsmålet er om hovedstyret har vurdert Tangens habilitet i rettslig forstand, sånn som det framkommer av forvaltningsloven, og som var konklusjonen på det i så fall.